Halla folkens, navnet Tommy Boy, og velkommen tilbake til Super Smash Bros. Melee. Jeg skal fortsette på Adventure Mode med de forskjellige karakterene, og i denne videoen så skal vi spille som... Gendorf! Vi ser hva slags skin skal vi ta. Skal vi ta rød, kanskje? Vi tar rød. Alright, med Gendorf. Så å si samme moveset som Captain Falcon, men muligens litt sterkere. Men også litt treigere. Det jeg si. Helsikker i. Han ikke så veldig god til å hoppe her, heller. Men han er veldig sterk, da. Det skal han ha. Veldig kraftig karakter. Men det kommer til å ta tid å komme seg mellom de banene som vi liksom skal prøve å være kjappe på og hoppe fra A til B. Det kommer til å ta tid, ass. Det får bare være. Da fikk jeg enda litt tid til å tape litt igjen her nå. Da er det allerede en stund siden jeg tok opp sist. Nei, det er mye som skjer det siste, altså. Nå er det ikke lenge til jeg skal starte å jobbe i en ny jobb. Jeg jobber for en som skal ha ferie, og da kommer det til å ta litt tid. Det er da en jobb som er... Se hvor mange uker er det, 3-4 uker. I det jeg tar opp til her nå, da. Jeg regner med at jeg allerede har... Og på siden nesten egentlig å holde på der nå, eller kanskje nesten er ferdig. Jeg vet ikke når jeg kommer til å laste opp denne videoen her, men da vet jeg hvertfall det. Litt sent varsel, men jeg har i hvert fall tatt opp, så jeg har en del videoer fremover da. Men jeg må definitivt ta på mer. For det er ikke nok det jeg har nå til å vare ut arbeidsoppdraget, liksom. Men så det blir moro da, å ha tjent litt money. Det er det vi sier hver gang, det er liksom noe... Hvis det er mye jobb eller et eller annet, så er det liksom bare, ja, men du må tenke på pengene. Det blir penger ut av det, liksom. Det er det som er en motivasjon. Det er ikke noe egentlig skjul på det. Det er jo derfor vi jobber. For mors skyld. Veldig spesielt tema, men jeg føler egentlig det er greit å... Jeg kan jo når jeg legger ut en sånn, må på å si advarsel, eller... Heads up på Twitter og... på Twitter og Facebook. For eksempel at jeg varsler folk om det da, at jeg kan enda bli litt videoer fremover på grunn av det da. For det kommer nok til å ta mye tid og energi det der. Men da er det moro å kunne ta opp litt nå i hvert fall da. Og nå er vi jo, hvor mange karakterer har vi spilt Adventure Mode med nå? Det er ganske mange. Allerede, jeg vet ikke hvordan jeg bomma den, men... De er så små at jeg bommer, vet du. Ok. Tja-pa-pow! Ok, da ble den vanlig. Åh, det var nesten det. Au! Håper at det ikke blir eid så jæklig som vi ble med. Hvis ikke dere har sett forrige del, så ble jeg ganske eid av Giga Bowser når jeg spilte med Captain Falcon. Det var ikke så veldig moro. Første game overen jeg har hatt på Adventure-moden. For der var det... Altså, jeg tror... Jeg vet ikke om jeg var veldig rusten, eller hva det var for noe, men Captain Falcon hadde ikke sjans mot Gigabase. Jeg ble liksom slått en gang, og så rullet jeg inn i et nytt angrep, og det var så... Jeg ble så eid. Det var ikke greit, ass. Det var jævlig kjipt. Men, sånn kan det gå. Jeg treffer ikke den der, ass. Først treffer den, da tror jeg det kommer til å gjøre ganske vondt. Den er definitivt treig, ja. Og det helsparket er bra, det også. Men, jeg vil ganske til å treffe det, for han bruker jo evigheter. Jeg skal ikke dø her, altså. Det kan du bare drite i. Der! Han er fortsatt ikke død, ass. Og så dukker den her nå. Treff den da, for en gang skyld, please. Nei, du skal ikke ha den. Ok. Dø! Åh.
men jeg tror også det var det som var litt problemet også da, at jeg dabba på så veldig mange andre baner før jeg skulle møte Gigabasero, så jeg hadde jo bare ett liv mot han. Det var to ganger mot Pokémon, liksom på den Pokémon-banen, og ja, det var så mye bullshit som skjedde at... Da prøver jeg å gjøre det bedre nå. Nei, jeg skal opp der. Det var ikke riktig sted. Jeg kommer akkurat over. Åh, faen, jeg vet ikke hvordan jeg skal komme vekk fra de! Unna vei! Faen, ass. Slipp meg! Så ikke bli spist opp av den. Jeg klarer ikke å hoppe så særlig ut heller. Vet du, det er det som er problemet. Nei! Au! Jeg liker meg opp her! Jeg skal ikke dø her! Det har aldri skjedd før, og det skal ikke skje. Staryu, ja. Det kunne vært verre. Nei, jeg skulle akkurat til å slå! What the fuck var det? Oh, please, bare dø! Der. Ok. Jeg kan ikke dø her, i hvert fall. Det nekter jeg, ass. That cannot happen. Jeg skal ikke ha noe game over den runde her, altså. Jeg klarte å skippe over det nå. Ok. Kom deg ned, da! Å, vent litt. Den tror jeg ikke jeg har. Jo, kanskje. Jeg tar den for sikkerhets skyld. Å, for kan jeg ikke bare finne det riktig sted, da? Den klarte jeg ikke å skippe over. Helvete. Å, nice. Å, shit, den rekker jeg ikke å ta. Pow! Å. Helsker det bak der, da? Åh, da mistet jeg, å! Ble så... Jeg vet ikke hva det var for noe i bakgrunnen der, jeg ble så distrahert. Oh, crap. Neste er nå mål, hver ekte sted, vel? Fytti faen! Det er 115% skade, liksom. Nei, jeg skulle akkurat å slå igjen! La meg treffe den, please! Nei, jeg skal ikke dø her! Fuck off. Bitch. Heia, bomma! Å, fy faen, det er så typisk! Ja da! Svære Gandalf. Ok, flytter det nå. Flytter det! Å, for faen, da. Fuck off. Ok, nice. Den passer egentlig veldig bra nå. Der! Åh, det tok lang tid, ass. What the fuck? Hvorfor tok det så jævlig lang tid? Seriøst, det er liksom akkurat det jeg skal til å slippe ut, så blokkerer de eller gjør et eller annet bullshit. Jesus. Jeg tror han et dårlig spill mot raske karakterer! La meg treffe deg! Åh, Jesus fucking Christ. Jeg skal i hvert fall ikke der mot deg. Nei, men jeg jo midt i et angrep! Da kan ikke du bli prioritert før meg! Åh, Jesus fucking. Bare treffen! Hva skjer? Slutt! Ja! Deilig. Bare dabba det her, please. Jeg ser ikke bra ut, ass. Jeg ser ikke bra ut i det hele tatt. Nå ble jeg rett og slett eid. Nei. Slutt! Jeg får ikke gjort noe! Ja. Jævla bitch. Jeg er ikke god med trege karakterer, altså. Nei, Captain Falcon var jo ikke treg, da, så jeg har jo ikke... Jeg kan jo ikke bruke den unnskyldningen der, men... Åh, så er det feil vei! What the fuck, det var nesten jeg drepte meg selv, ass. Jeg skulle ta fucking kick... Gandalfs fucking kick, og så var jeg sikta feil vei av en eller annen grunn. Det var risky.
Men Samus var mer skadet enn meg, så da var det hun som ble eid. Og så en delen her da. Med en karakter som treig og vanskelig å hoppe med. Det blir kult. Ok. Ok. Veldig fokusert akkurat nå. Men det er sånn du kan få det til noen ganger. Er det noe trofé borti her et eller annet sted? Det er det der. Polyworld. Jeg litt usikker med harn. Men jeg tar den. Det gikk heldigvis bra. Ok. Bitch. Du blir sårbar når du gjør det der. Ok. Nå måtte alle disse små Kirby'ene da. To Captain Falconer Kirby'er av en eller annen grunn fra starten av. Hvorfor er det to av de? Jeg trodde det var en av hver. Men de har kanskje ikke nok til å ha en av hver. Det er jo ikke 30 hvor mange Kirby'er er vi slåss mot her, da. 50 stykker, ja, det er mer enn nok til å... Nei, jeg vet ikke hvorfor det var to stykker, ja. Jeg sikkert en god grunn for det. Det er bare at jeg ikke vet det. Der er den der Mr. Game & Watch Kirby'en, da. Det er litt kult. At de har det. Jeg gjorde sånn, ja. Og vi ser om det var nok til å slåss mot svær Kirby hvis musikken stopper. Det gjorde den, ja. Ja. Svær Kirby! Vi har møtt han den siste par gangene nå, så vi har kanskje gjort det bra nok da, at det... Den gikk jeg rett inn i. Åh, faen! Det skriker da. Han gikk gjennom mappet, jo! What the fuck? Oi. Ja, så ble du skjermet for det, da. Det er bra at ikke... I Smash Remix, hvis når Captain Falcon bruker det angrepet der, så spiller det ikke noen rolle om du slår den. Angrepet blir ikke avbrytet, men det blir det heldigvis her. Og det er egentlig litt bra. For det er litt overpowered av det, egentlig. Au. Det var det jeg ventet på. Å, det skulle ikke gå ned der igjen, da! Å, det er meg her borte. Alright, vi har ikke dabba enda. Vi gjør det bra så langt. Det er egentlig det som er målet nå, å ikke få game over lenger. Kan hende jeg rett og spille Adventure Mode nede igjen med Captain Falcon, bare for å få vekk den scoren. Få en bedre score med han. Oi, nå sliter du. Hva gjør du nå? Kikker på meg da. Jeg står og ler av da, bare kikker på meg, bare ditt jævla. Ja vel. Prøvde. Jeg tror han prøvde å hoppe rundt, men det funket ikke helt. All ships report in. Looks like you've taken a beating. Hang on. Hang on. We've got the enemy on our monitors. Nei, da blir det mot Falco, siden han ikke satt i noen av de flyene. Kommer vennene dine snart. Der kommer de. Wow, fuck. Ja, det var det jeg ventet på egentlig, at du skulle gjøre det der. Shit. Nei, du skulle ikke ha den! Ok. Og så ble han redda av skipet sitt da. Men så ble han også eid av det. Uff. Nå var det Pokémon igjen da, nå skal jeg faktisk slå de også. Vanlig så pleier jeg bare å hoppe rundt og bruke Pokémon til å drepe de, men jeg tror jeg er nødt til å slå de også, altså. Hvis ikke så blir du eid. Men jeg er jo så treng, hva skjer nå da? Kleidødsfall nesten! Herregud. Togepi faktisk. Bra start. Og Goldeen.
Entei, nå snakker vi. Det er litt nære. Hva faen er det som skjer? Det har jeg aldri hørt før. Au! What the fuck var det? Bare... Åh, det har jeg aldri hørt før. Au! Jeg skal ikke dø her! Slutt med det der! Slutt! Jeg kastet han, tror jeg. Ah, nei! Vi kan ikke dø på sånne baner som det her. Det er flaut, rett og slett. Men jeg må få noen Pokémon som gjør det litt mer skade, da! Da får jeg bare piss! Jeg må i hvert fall vekk herfra, jeg må vekk herfra. Yeah! Det er nesten bare piss, ass. Å, seriøst. Nei. Fikk den i hvert fall bare togepi, jeg skal ikke dø. Nei! Åh, det er for to ganger her igjen, kødder du, eller? Jævla rassør. Få noe på jetere, please! Jesus. Nei, der må vi avslutte. Avslutte selv. Faen at jeg deva to ganger igjen her, ass. Drit. Og så var det den banen her, da. Med Gandalf, som er jævlig treig og sliter med å hoppe. Og hvis vi feiler her, hvis vi faller ned og dæver eller går tom for tid, så tror jeg faktisk vi mister et liv, så det vil jeg i hvert fall ikke skal skje. Faen, altså at jeg måtte dæve to ganger der, det irriterte meg noe jævlig. Det er så blitt en ny greie det nå, tydeligvis. Jeg må nesten bare ta tida til gode her, med Gandalf. Åh, damn. Vi rekker å komme oss til neste plattform, i hvert fall. Sånn. Det gikk jo bra, det. Jeg liker at det er litt utfordringer, da. Og det er liksom, det er det som er det eneste utfordringen nå. Ikke få flere game overs på det greiene her. Ah! What the fuck? Men det er noen sånne kleine dødsfall som holder på å skje noen ganger, og det er jævlig irriterende. Shit, shit, shit. Nei. Nei, jeg får gå den over, da! Helvete. Åh, oh shit, det var hesten. Au! Men de tåler litt mye, de der computerene, synes jeg. Det skal litt til for å faktisk slå de ut. Der traff jeg, men selvfølgelig så... Åh, helvete! Det er ikke bra. Det er ikke bra. Shit. Ah, fuck off. Jeg føler det blir så mye mer lettere å launche. Nei, og så bommer jeg den, da! Jeg skal vekk herfra, jeg skal... Hahaha! Jeg vet ikke hvordan det har klart å spregge seg selv der, men jeg tar det. Jeg har vel mot de der, ja, drittunga nå, TPC, som blir kjørt på av biler og greier. Men her er jeg, det var før også. Det kan jeg ikke tillate. Gjør så godt jeg kan for ikke at det skal skje. Blæv! Pass på bilen nå. Hopp! Ah! Fuck off. Shit, bilen, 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 bilen! Åh, dæven. Slutt! Bør vi kvitte hjem, i hvert fall. To, nei vel. Der, to. Faen, jeg tror han skulle hoppe. Pris på det. Ok, very nice. Er neste Ice Climbers, eller?
Jeg blåser at jeg fikk 500 minuspoeng for, for coward. Jeg skal bare ikke dø noe mer igjen nå, det er det jeg kjemper for. Ok. Ba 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 la. Och där. Jag tror jag har den isgreja så så faller at jeg klipper den. Shit. Åh, så de visste at de ikke kom til å bli treffet der, vet du. Så de bare sto der og bare, nei, men det går bra. Faen, ass. Åh, hvorfor skal de være så smarte? Shit! Nei! Ikke noe klart utfall! Heldigvis var det plattformen der. Helvete. Det var ikke den på den banen her, hvertfall. Den plattformen her tror jeg kommer til å falle. Kom deg vekk fra den, da! Nei! Jeg klør på nesa! Hva skjer med kappa mi? What the fuck? Den herjer noe sykt. Stay or move, stay. Jeg faen i. Jeg kom meg videre. Jeg overlevde. Det er det som teller. Den er kul, den sangen her. Det var det jeg prøvde å si. Jævlig, du blir eid av Captain Falcon. Nei, Captain, hva er det jeg sier for det da? Jeg kan ikke klare å prate med. Du blir så eid av Gandalf. Det var det jeg skulle si. Ok. Ok, det var ikke meningen å gjøre det. Der, ja. Very nice. Da har vi Metal-brødrene igjen, og Bowser slash Giga Bowser. Så det er kult. Men med tre liv, så satser vi på at det går bra. Det er risky, men jeg har fått en kick, altså, for det er lett å falle ut for. Kraftig, da. Åh, oh, please, nei. Ha! Pow! Hvorfor kan ikke en av dere bare falle ut? Og ikke komme dere tilbake? Der, ja. Det var en, hvertfall. Nice. Stor metall Gandalf, for jeg tror ikke du har så lyst til å komme deg tilbake på den plattformen da, også hvis det er det som møter deg. Ok. Ah, jeg håper at det her går, ass. Det er et eller annet med Giga Bowser nå i det siste som har vært et helvete, for å si det mildt. Jeg kunne ikke gjøre en dritt når jeg var Captain Falcon. Hva enn jeg prøvde på, så jeg rullet inn i angrepet han, så det var et helvete, for å si det mildt. Ja, jeg trodde han skulle rulle litt rundt først da, det var derfor jeg tenkte at jeg hadde litt tid, men det stemte ikke. Den er min. Clefairy. Hva er det den gjør for noe? Nice. Vi bruker metronom, så det er jo alltid tilfeldig på hva det blir. Jeg bomma den selvfølgelig. Det er så vanskelig å grabbe items noen ganger. Har du stikket litt... Fan, den bomba sto den på. Har du stikket litt den ene siden, når du skal grabbe items, så tar du et move i stedet. Men det har vært deilig å slippe Giga Bowser for en gang skyld, da. Men så kutsen den... Jeg tror heldigvis den treffer bakken, det trofeet, så trenger du ikke... Nei, nå slapp vi! Deilig! Åh, digg! Det var rett og slett bare... Jeg vet, du mister kanskje litt poeng på det, du får kanskje litt ekstra poeng, men det var egentlig bare deilig å slippe... Å slippe Giga Bowser for en gang skyld. Det er lenge siden vi har slippet han, altså. Og da gjorde vi ikke det. Jeg synes vi gjorde det dårligere med Captain Falcon når vi var an.
Jeg tenker på at den vet ikke hvordan bestemmer på når du skal møte Gigabowser eller ikke, men hvis det med tanke på hvordan du gjør det eller hvor mange liv du mister, så mister vi jo definitivt mer liv med Captain Falcon før vi kommer oss til Gigabowser da, men jeg vet ikke. Men sett, vi klarte det, det det viktigste. Jeg skal ta og se på poengsummen på slutten når vi går til, når vi går til character selection. Bare for å se om vi fikk litt mindre poeng enn på de andre liksom. Oi, se der ja. Der er det et eller annet som skjer. Da har vi fullført med Gandalf også. Altså, det ser ut som vi har... Det står 12 først da. Jeg tror kanskje vi er i gruppa liksom ett tall da. Jeg vet ikke hvor mange siffra tall det der er, men det virker som det. At ja, du får litt mindre poeng, men det fortsatt er... Det er mye mer enn det som Captain Falcon har der da. Så jeg synes det er helt greit. I neste Adventure Mode så skal vi spille som... Falco, så det blir kult. Men det tar vi i neste video. Tusen takk for at dere så på. Hvis dere gleder dere til å se mer Super Smash Bros. Melee på kanalen, så er det bare å legge en likes på disse videoene. Det setter jeg veldig pris på, og det hjelper serien veldig mye hvis dere legger en likes, og gjerne også abonner. For på den måten kan jeg se dere i neste video/livestream. Tusen takk for at dere så på. Vi pratas.